Anette begynte jo å presse når vi var en 5, 6, 7, 8 minutter fra sykehuset. Og vi hadde ei ri akkurat når vi gikk inn på sykehuset, og ei ri i gangen og ei ri i heisen, og så hadde du to rier akkurat når vi kom inn på fødet. Fødte på ambulansebåret. Så fine du var. Hei. Utrolig da. En strabasiøs tur. Ja. Dette, nå er det 2 timer siden dere ringte til meg. Ja. Og vi bor jo faktisk en time unna sykehus. Det hadde bra vi kom hit. Ja, det er jo litt bedre å fø her akkurat enn i bil da. Tusen takk for hjelpen. Bare kos deg. Du er en engel. Nei da. Ha det. Hva klokka ble det, Lillian? 6:15. 6:15. Jeg synes bare det er helt fantastisk jobb. Jeg skjønner ikke at det går an å jobbe med noe annet. En blir mer og mer ydmyk til eldre en blir, faktisk, i denne jobben her. Det var jo en flott fødsel, da. En kant igjen, som vi sier, og da er hun en tregangsfødende, så da tror jeg ikke det blir så lenge til. Begynner å få skikkelig gode rier. Nå kan du bare trykke på, så kommer babyen. Du er så flink. Kjempeflink. Flott. Du er så flink. Så flink du er. Snart ute dette barnet. Nå er det full åpning. Sånn, så kviler du deg litt til neste ri. Sånn. Bare vent til neste ri nå, Gøril. Bare vent. Jo, bare vent. Bare vent nå til neste ri, ok? Kan du puste litt til neste ri nå? Puste litt, tror jeg. Sånn. Jeg tror ikke jeg klarer det. Jeg må presse. Ja, sånn. Du er så flink. Det går så fint. Se, her står hodet så fint. Sånn. Nå kommer. Gør, lukk opp øynene dine. Se her kommer barnet ditt. Med navlestoler. Se hva så god dere barn er. Så fantastisk. Hei. Velkommen til verden. Hei. Hadde du surret deg rundt i navlestoler, du da? Ja. Hei. Hei. Her er saksa. Vil du ikke? Dere var kjempeflinke. Det var en fantastisk fødsel. Det er så godt når alt går vel. Går det bra? Ja, sterke saker. Ja, alvor. Ja, det er det. Men dere var så flinke at det. Gå inn og ta deg litt å drikke nå. Det er flott, ja. Kos dere nå. Og så får du drikke litt, og så ringer du på her hvis du lurer på noe. Velkommen rundt deg.
Norske flygforbund kritiske til de nye reglene som overlater til flyselskapen å bestemme om de skal fly i luftrom med lavt askeinnhold. Vi lever jo med det, at transport ikke bestandig så enkelt. Så vi må være førevar med alle situasjoner egentlig. Ja, så at når vi fikk beskjed om at flyplassen var stengt og at vi hadde ikke adgang til ambulansefly, så vi ble ikke så bekymret. Vi er så vant med det. Og liksom sykehusene rundt oss har vært mer bekymret og spurt, har vi noen sånn akutt beredskap for det? Men så, det har vi jo hele tiden. Det verre hvis det hadde vært midt på vinter, da var veien ofte stengt. Og da er det fly eneste. På grunn av det her akuttberedskap, på grunn av aske, at vi måtte, sykehuset måtte være forberedt, de fikk kanskje sånne pasienter som ikke kom til sykehuset. Og de hadde ikke sengen også, så lånte den fra oss. Er det liksom over nu? Ja. Ambulansefly, det blir alltid prioritering. Vi må argumentere så forferdelig, og så sier de, kan ikke dere ta bilen? Så, og så sier de, ja, hvis vi hadde tatt bilen, så kunne tatt det, så hadde vi ikke ringt ambulansefly, for vi bruker jo bil først og fremst. Så det, spørsmålet er liksom så overflødig. Men vi har jo båt også. Man kunne jo i nøden bruke det. Her står det nå at nå mister vi båten. Men vi har hatt en båt med å ha med fest og alt. Den går fortere enn buss, og behageligere selvfølgelig enn en buss å ta. Men nå står det at det kanskje blir nedlagt. Men liksom, det høres rart nå når det problemet er flis. Jeg fødes du, Arie Olsen. Ja, nu har jeg fått inn en dame som skal vurderes på grunn av vannavgang i går kveld. Og på grunn av reglene så har vi det at når det har gått et døgn og ikke rier kommer, så må vi sende henne til Hammerfest sykehus. Ja, ja, hallo, ja. Men har det kommet noe mer av vann? Nei. Ikke noe? Jeg vet ikke, har vi hilst på før? Ja, vi har jo det. Ja, ja, det er flott. Men nu har jeg lyst til å lytte deg litt med det her. Ja. Ja, for det liker jeg egentlig aller best. Veldig fint, det er sånn 150. Den ble kanskje litt stresset når jeg tok og klemte og lygget her nede. Og barnet hadde bra, så hadde vi ikke travelt. Det er det som er. Ja. Nei, vet du, jeg finner ikke noen åpning her. Hodet er på plass der, men ikke noen åpning. Men du er veldig moden. Det er mykt og fint. Så at fødsel er sikkert nært. Hammerfest. Ja. Here we come. Ja, da blir det Hammerfest å få da. Ja. Mer fres. Mm. At han er jo så langt ifra familie og hjemme. Det er det som er. Men han har jo faktisk tilgang til epidural hvis man trenger det. Så det trøster jeg meg med. Han sa, er du sikker på at det er vannavgang? Han sa, ja, det er. Så sjansen er vel for at man kan bli sendt hjem igjen uten baby? Bitteliten. Okay. Ja, men da, ja. Da blir det stor hell. Det bruker å komme mye kinder, i hvert fall når jeg kjører bil, og det er mye oppa. Ja, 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 og de sier at veien fra Skydy utover er veldig dårlig. Ja. Mm. Det går sikkert bra der, ja. Og du skal være både jordmor og chauffør på turen, ikke sant? Visst? Ja. Ja, og det sier vi alle, ikke sant? 113, hvis det begynner å skje noe. Da blir jublet når jeg får kjenne skikkelig. Ja, det tror jeg. Yes! Han er fortsatt 16 minus på fjellet. På ja, ja, og så det er loftet ned i helga. Mm. Ja. Oi, ja, da må vi skytte oss og føde. Ja, men da må dere ha god tur og kjør forsiktig. For, ja, og det er sikkert bra over fjellet. Ja, ha det bra. Ha det. Du skal ikke fø her. Nei. Så vi må jo følge deg til ferien på grunn av det her. Hva skal skje? Det kan bli at hun må sendes til Bodø, fordi hun er førstegangsfødende. Hun vet det. En uke før. Hun vet det. Det er på grunn av at hun er førstegangsfødende. Ja. Og det her, hva skal skje? Heisan, det var Olin. Og du har med deg mamma en. Det er tante. Det er tante. Ja. Er dere like, eller? Nei, det tror jeg ikke. Det synes du har sett deg før. Nå, så lenge den askeskyen er der, så det kommer en ny regel at førstegangsfødende de da må reise til Bodø en vekke før termin. Mm. På
på grunn av det at vi ikke har full beredskap på, med gynekologer her. Vi har litt tid på oss, eller har vi det? 6 dager til termin. Ja. Altså, egentlig blir det jo i dag, i og med at du under en uke før termin. Da. Mm. Er det noe som kan være med deg dit? Jeg har jo lyst til å ha mamma borte der. Ja. Så får du dekket oppholdet der. Så en gravide skal ha full dekning på både reise og alt, men ikke pårørende. Mm. Vi kan se. Vil du reise med fly, eller vil du reise med hurtigruta? Hurtigruta. Du vil reise med hurtigruta? Ja. Reiser du alene over, da? Ja. Jeg har hatt lyst til å ha mora min. Ja. Men hun får jo ikke dekket. Nei. Nei. Men da skal jeg gå og så vi. Men sånn er det nå. Sånn er det å bo i Lofoten. Så nå er det bare askeskyene fra Island som er noe hindring her nå. Ja. Er det ikke noe stor forskjell i vekst, så er det et alternativ at du kan føde på stoppernes. At du kan være hjemme til fødsel starter, og det under 3 timer å kjøre til stoppernes. Ja, skal vi se. Så den er jo liten. Jeg får minus 36 nå. Ja, nå blir det Bodø. Jeg synes du burde reise i dag. Det tryggeste er jo at du er i Bodø. Nei, men da ordner Mai med saken. Ja, heisan, det her er Mai på føden. Du og Miriam, står og opererer enda. Det er synd for henne at hun må reise bort, men det er jo sikkerheten for ungen. Mor og barn, sant? Det er jo det som er feil. Og den vurderingen vil vi jo ha gjort uansett enten om askeskyen eller log eller ikke. Så skriv navnet ditt under, så. Da har vi en plan. Ja, flott. Ja, nå har jeg snakket med Miriam, gynekologen vår, så din mor får dekt reise til Bodø. Ja. Så da er du nå velkommen tilbake til oss igjen når du har fått babyen. Hvis du har lyst til det. Ja. Få god tur og velkommen tilbake. Takk. Ha det bra. Bare slipp å ligge på ryggen. Nei, jeg tror jeg har tatt imot 50-60 barn i ambulanse. Og det går som oftest veldig, veldig bra. Ja, men stopper dere da? Ikke alltid. Av og til så stopper vi akkurat i det barnet kommer, men hvis det... Jeg skal ikke føde på den stoppen her. Jeg skal bare ha litt luft. Trekk inn litt frisk luft. Hei, far. Litt sånn småkvalm og... Mer enn ris. Nei, det er cirka sånn hvert 50 minutt, men det er ikke rian som gjør meg dårlig. Det er litt varmt i det. Ja, det er bra. Det høres veldig lenge ut med 2 timer å kjøre, men det går fort da. Nå blir vi fremme godt med luft. Sånn får vi håpe at pappa finner frem da. Går det bra? Mm. Hei, hei. Hei. Ria? Ja, hun har Ria vært 50 minutter. Ja. Så ellers har hun født veldig fort de andre gangene. Når hun først har kommet i gang, så var det derfor vi dro litt tidlig. Ja. Så vi ville ikke ha henne hjemme igjen før hun var født. Nei, nei. Der kommer pappaen, ja. Gikk turen bra? Ja. Ja, her har vi henne, vet du.
Okej, lille vän. Lycka till. Tack. Ha det bra. Tack för följe. Ha det koselig. Snackas vi kanske imorgon. Lycka till du också. Tack för det. Ja. Jag syns turen gick väldigt bra. Men det är många turer inne som kan vara väldigt, väldigt häftiga. Alltså. Och vi har skicklig, skicklig ont. Vinterdag. Så jeg skulle nettopp gå av vakt. Og det var da vi hadde følgetjeneste på Røros. Så ringte telefonen, og da var det en dame oppe i bygda som sa at jeg har rier. Ja, vel, men da må du bare komme hit, så skal vi undersøke det. Skal jeg følge deg til Trondheim? Nei, så da tror jeg før på veien. Og jeg hørte jo at dame hadde rier. Så var vi helt alene oppe i en liten hytte. Mannen hadde reist bort. Og jeg fikk noe fattig sykebilder, og vi suste utover, det var halvannen mil å kjøre. Og det var et forferdelig snøvær, og det var langt opp i noen sideveier, og vi hørte at hun damen skulle forklare oss veien. Jeg hørte jo at hun begynte å presse på. Og så kjørte sykebilen seg fast. Og der løp vi da, vet du, jeg med jommekofferten og ambulansesjåføren ved siden da. Da følte jeg meg som mann av Jødemarken. Og vi fant nå frem til dette huset og kom inn akkurat i det vi ser hodet komme frem. Så vi fikk så vidt hjelpen da, heldigvis. Men jeg tenkte mye på henne da, mett på dem har vært tøft for henne, altså. Jeanette ringte, og nå har hun begynt med Rie, så nå tror jeg at hun kommer. Vi trodde jo at vannet var gått her i forrige uke, men det var det jo da ikke. Hun har vært i Hammerfest og fått sjekket det. Se. Heia! Går det ganske tungt? Ja. Hei. Jeg har akkurat hatt deg. Du, ja. Hvor tett er de? De er 3-4 minutter. Er det sånn at vi bare går rett på fødestua? Åh. Kobler vi på lystgassen med en gang? Jeg har gått hjemme i 6 timer med Rie. Du aner ikke hvor vi har ventet på det. Har dere det? Ja. Ikke noe annen gang. Nei, det er ingen andre avdeling eller noe, så det er ikke noe annet som krever meg akkurat nå. Fytti. Hvor det tar mest? Det tar her. Den slapper ikke. Neida, bare pust. Jeg var jo her i praksis når jeg gikk på jordmorskolen. Og her lærte jeg å tolke den gravide uten å holde på å undersøke hele tiden. Og Arja, dere vet jo Arja. Sånn 40 års erfaring. Ja. At nei, man trenger ikke å undersøke. Du ser på det og det og det og det, så ser du fremgangen. Ja. Så det er en sånn rolig miljø her. For en tid i Hammerfest. Altså, det er jo fødestua. Du er flink, du også. Jeg må jo ta del i noe. Jeg var jo der 2 minutter for å lage det. Det var jo onkelen og tanta som sa til han, Øygaard, at jeg bare gjør som finnen, ta henne i melorien. Du får litt fortgang i det. Hør som finnen, ta henne i melorien. Nå skal du ha underholdende familieselskap. Hva synes du er så morsomt? Flir ungen. Hei. Hørte du mye? Du har aldri målt her. Ja, men det høres helt bra ut. Ja. Jeg vurderer sånn at man skal undersøke det nå i alle fall. 6-7 centimeter, 6. Ja, og hodet står som bare det her. Ja, flott. Kjempebra. Det er forferdelig. Ja. Kom deg opp. Åh, det låser seg jo for
uansett hvordan man snur seg. Sånn skal du ikke føde. Dere kan ta barnet her. Ja, men vi gjør det helst ikke, altså. Ja. Kanskje rien blir dårlig. Og da har vi et problem, og da kan det ende opp med at vi må overflytte til sist. Ja, det vil vi ikke. Pust. Og ikke hold pusten, bare pust. Nå skal jeg trekke opp en morfinsprøyte til henne. Mor Jeanette er litt sånn anspent nå, Harry. Morfin gjør at muskulaturen slapper av, og man sløver litt, og man jobber med kroppen. Har du stikt? Ja. Jeg kjente det. Der er den. 10-15 minutter skal vi håpe, så merker du effekt. Går det bra? Ja. Ja, bra. Hodet står godt. Det blir i hvert fall fødsel. Ja, men det blir noe Gunn som får fødsel. Gunn kommer nå 3. Ja. De er et kjempeflott par. Nå er de blitt litt mer dempet nå. De er ikke like... Nei, du vet det der. Ja, jeg er alle dammen. Høyt der opp, og så ramler det litt ned når det tar litt tid. Ja. Hei, Jeanette. Det var så godt å få slappe av. Ja, og så kom det bra. Den store bomba nå. Ja, men det må jo til, ja. Ja. Men vet du hva? Det blir jo baby av det, da. Ja. Ikke sant? Ja. Yes. Ja. Jeg fær nå. Lykke til. Ha det bra. Ja. Ha det. Ha det. Du går til i kveld. Ja. Ja. Da skal du være ferdig. Mm. Ha det. Hvem er Odin Nikolai? Sønnen vår, altså. Okay. Skal jeg prøve å ordne en varmeflaske å ha foran deg? Ja. Jeg må følge litt med at ikke du får brannsår. Ja. For du kan glemme. Altså, du kjenner det bare så godt. Ja. Og så er det så deilig. Ja. Og til slutt så har du brannsår. Og strømregninga, den tar vi etterpå. Trygge, det er jo alfa og omega i fødsel. Og da er humor en del av det å være trygg. Jeg tror det har noe med den nordnorske altså, kulturen vi er i. Er du ikke trygg, så skaper det komplikasjoner. Sånn er det bare. Det er greit at jeg leser aviser. Ja. Er dere på jakt etter bolig? Vi skal selge leiligheter. Skal vi kjøpe oss hus? På Brevirudmyra? Ja. Det å snakke om andre ting kan jo være en god avledning. At fokuset i pausen kan være noe annet. At man ikke har denne, at man gruer seg til neste ri. Kjøp gården til mamma. Ok. Og jo, Odin. Ja, har jo Odin. Men bruker Odin, så må vi jo starte opp med noe. Potet eller... Pust. Jeg vil at du skal drikke og få litt energi. Ja. Mm. Dette tar tid. Hvis jeg tenker meg, tar den litt lang tid fordi den ligger litt på skakke, eller hva er det for noe? Du kan ikke holde på sånn her i evighet. Det går ikke. Så tenker jeg litt hammefest. Ikke enda, men altså, jeg tenker at det kan hende. Så får vi heller ta bonusen at det ikke blir det. Jeg trykker. Ja, trykk bare da. Jo, da, det klarer du, Jeanette. Det her klarer du. Å, seriøst. Skyt meg. Det kan ikke vi gjøre. Ja, da, men nu, det er ikke så lenge før babyen er her, skjønner du. Kom igjen, flink. Det er vondt. Ja, men det er klart at det vil være vondt nå. Pust deg rolig nå. Og Jeanette, nå er det viktig å vente på ry. Å, kom igjen. Gratulerer, Jeanette. Ser du, det her kan du. Og det er fryktelig våken du var. Jeg er jo like han, Odin. Ja, jeg er faktisk litt lik. For å se. Ja. Altså, våken. Å, sint blir den. Å, blir fin. Å, blir sint. Å. Lille son. Hei, ja.
Jeg klarte det uten epiduralen. Bra. Men gjør det aldri igjen. Nå har vi en av hver. Vi er bra eldre nå, hæ? Tøffe damer har vi. Nu ska jag gå och se på babyen. Och nu lurar jag på hur det gick igår med hoppen. Babyen fick tre episoder när den låg i bröstet, att den liksom fick pustestans och blev helt blå och livlös. Och efter den tredje gången så bestämde mig att här kan nog inte vara, för här har vi inte några övervakningsmöjligheter. Och så visade det sig att det går inte att flyga ner i Hammerfest, och då blir det Tromsö. Tromsö? Hvordan går det med babyen? Ja, ja, det går ju bra. Den är på observation på spädbarnsplatsen. Jag snackade akkurat med Bars. 6:30 så var jag stod på källrummet och så ropade hon Gunn. Och så kommer det. Så är ungen helt bara blå. Är det blå? Nej. Det pustar inte. Och så där är jag och vaska födelsestuan. Och så kommer de ju springande med den ungen. Och akkurat samma sker. Då var den lite trägare att få igång. Men så ringer ju AMK och säger att flyget går inte till Hammerfest. Jag lär inte fly där, det var dåligt väder. Men det går bra. Ja, men jag tänkte att jag skulle vänta lite ut på förmiddagen och ringa och höra. Men härslig var det. Det verkar som att det går jättebra. De lägger med att det här var bara fostervarn i magen. Vi kommer säkert igen imorgon. Ja. Att vi kommer till varsen. Ja. Då får dere nog i hvert fall ha en fin dag. Ja, du også. Ja, greit. Ha det. Ja, det var godt å høre. Det har gått kjempefint. Ungen er stabil og fin. Og det. Den er skannet fra topp til tå, og de har ikke funnet noe som i hvert fall hos Jeanette vet om. Det er det beste når man sender dem og får resultater som er positive. Hvis mor står og føder, og ingen står for å ta imot ungen, så kan en deis i gulvet, det er helt klart. Og nå vokser jeg, så jeg synes det var her. Det blir ikke keisersnitt, for vi satser på at hodet fortsatt går ned. Fy fader, altså. Dette gjør jeg ikke igjen.